profeten Hoseas bok. Hosea bodde i det nordlige riket Israel, som han av og til kaller Efraim eller Jakob, omtrent 200 år etter at de skilte seg fra det sørlige Juda. Husk på historien i første kongebok. Hosea ble kalt til å snakke på Guds vegne mens en av de verste kongene i Israels historie regjerte, Jeroboam den andre. Landet var på vei inn i kaos, og i år 722 kom det store, fæle Assyrerriket og knuste Israel. Du kan lese om dette i andre kongebok. Hosea hadde forutsett alt dette. Boka er en samling av 25 år av det han forkynte og skrev, og det er nesten utelukkende poesi. Hele denne samlingen har tre hoveddeler. La oss dykke ned i det og se hvordan det ser ut. Åpningsdelen forteller en historie om det ødelagte ekteskapet mellom Hosea og ei dame som heter Gomer, som er utro mot ham. Det er ikke helt tydelig om Gomer lå med andre menn før eller etter at de ble gift, men de fikk tre barn sammen, og ekteskapet gikk i stykker. Poenget er at Gud ber Hosea om å finne Gomer, betale det hun skylder til elskerne sine, og bestemme seg på nytt for å elske og være trofast mot henne. Alt dette til tross for hennes utroskap. Og så sier Gud at alt dette, det ødelagte og reparerte ekteskapet og barna, er et profetisk symbol som forteller historien om Guds relasjon til Israel. Gud har vært som en trofast ektemann for Israel. Han reddet dem fra slaveriet, han tok dem med til Sinai-fjellet og inngikk en pakt med dem, han ba dem være trofaste mot ham alene, men så tok han dem med til Løfteslandet, og der brukte de all overfloden han hadde gitt dem på å tilbe den kananeiske guden Baal. Så Gud kan med god grunn avslutte pakten og skille seg fra Israel, og han vurderer å gjøre det, men i stedet sier han at han skal etterjage Israel igjen og fornye pakten med dem. Og han forklarer hvorfor. Det er bare på grunn av kjærligheten, barmhjertigheten og trofastheten hans. Hosea forklarer hva alt dette her betyr. Han sier at konsekvensene av Israels opprør blir et nært forestående nederlag i møte med andre folkeslag og eksil. Men det er håp om en fremtidig gjenopprettelse. En dag skal Israel igjen vende om og begynne å tilbe Gud. Og Hosea sier at Gud kommer til å gi dem en ny messiaskonge fra Davids slekt, som skal komme med Guds velsignelse. Så denne åpningsdelen introduserer alle hovedtemaene i boka. Israel har gjort opprør, og Gud skal bringe alvorlige konsekvenser. Men Guds egen paktskjærlighet og nåde er sterkere enn Israels synd. Og i resten av boka utforsker Hosea disse temaene nærmere gjennom poesien sin. Det er to samlinger med anklager og advarsler til Israel, og hver av dem avsluttes med et veldig håpefullt dikt om Guds nåde og håp for framtiden. I kapittel 4-10 utforsker Hosea årsakene og virkningene av Israels utroskap. Han sier flere ganger at Israel mangler all kjennskap og forståelse av Gud. Det hebraiske ordet «å kjenne», som er «yada», handler om mer enn bare intellektuell aktivitet. Det beskriver personlig og relasjonell kunnskap. Det er forskjellen mellom å kjenne til noen og det å faktisk kjenne noen. Gud vil at Israel skal kjenne ham på den måten i en relasjon. Han vil de skal erfare at han elsker dem og få den kunnskapen som forvandler hjertene og livene deres, slik at de elsker han tilbake. Så det er derfor Hosea stadig avslører hykleriet i Israels tilbedelse. Hele tiden viser han at de bryter de ti bud, at de tillater alvorlig urettferdighet i samfunnet, og likevel går de til de hellige templene sine, hvor de ofrer til Gud, som om alt er ok. Men det er ikke ok. Ikke bare på grunn av hykleriet deres, men fordi de tilber alle de andre gudene også. Mange ganger nevner han altrene de har for Baal i byene Betel og Gilgal. Og ikke bare har de vært lojale mot andre guder. Hosea anklager Israel flere ganger for å ha satt sin lit til politiske allianser med Egypt og Syria. I stedet for å stole på Gud, ønsker de å være som de andre folkeslagene og bare være avhengig av militærmakt. Gud sier at hele greia kommer til å gå skeis, for om kort tid kommer Assyria til å bedra dem og plyndre landet deres. I den andre delen med advarsler underviser Hosea om Israels historie for å vise hvordan denne familien har vært troløs fra starten av. Han hentyder til patriarken Jakobs løgn og svik. Husk 1. Mosebok 27 og 28. Han hentyder til Israels opprør i ødemarken. Husk 4. Mosebok. Han hentyder til da de utnevnte den korrupte kongen Saul, som førte folket inn i synd og katastrofe. Husk historiene i 1. Samuels bok. Så det Hosea egentlig sier, er at visse ting aldri endrer seg i denne familien. Så hva slags håp har Hosea? Jo, ut fra kapittel 3 vet vi at Gud kommer til å gjøre noe for å redde og gjenopprette folket sitt. Og det er det de to siste kapitlene ser nærmere på. Kapittel 11 er vakkert. Diktet fremstiller Gud som en kjærlig far som oppdro sønnen sin, Israel, og delte alt med ham. Men sønnen vokste opp og gjorde opprør, vendte seg mot faren og utnyttet gavmildheten hans. Så i dette diktet er Gud
følelsesmessig delt. I det ene øyeblikket han sint og sier naturligvis at dette kommer til å få alvorlige konsekvenser, men i det neste øyeblikket han sønderknust. Og så sier han at han blir beveget av nåde og medlidenhet, og at han skal tilgi sønnen som han elsker. Han sier, «Hvordan kan jeg oppgi deg, Efraim? Hjertet vender seg i meg. All min medlidenhet våkner.» Så samtidig som Gud tillater at Israel må ta konsekvensene og bli erobret av Assyria, ikke det det siste ordet fra Gud. Det fremdeles håp, og det det siste kapitlet handler om. Hosea kaller Israel til å angre og å vende om til Gud, men han vet at det ikke kommer til å vare, for det har det aldri gjort tidligere. Og Gud sier at han en dag skal helbrede deres frafall og elske dem av hjertet. Gud beskriver det nye, helbredede Israel som et frodig tre som får dype røtter, brede greiner og som gir skygge og frukt til alle folkeslagene. Det et bilde på Guds løfte til Abraham, at Israel skulle bli en velsignelse for folkeslagene. Og Gud sier at for at det noen gang skal kunne skje, må han, gjennom sin nåde og helbredende kraft, reparere det ødelagte menneskehjertet som fullt av syndig selvopptatthet. Slik kan Guds folk ta imot kjærligheten hans og elske ham tilbake. Det det Gud lover å gjøre. Etter at dette diktet slutt, får vi de siste ordene i boken. De som et tilleggsnotat. De stammer trolig fra forfatteren som samlet poesien til Hosea, og som nå ønsker å snakke et øyeblikk til deg, leseren. Han sier, «Hvem så vis og forstandig at han forstår dette?» Hoseas dikt, med andre ord. «Herrens veier rette. De rettferdige vandrer på dem, men synderne snubler.» Så forfatteren vil at du skal vite at Hoseas eldgamle poesi til Nord-Israel ikke låst til fortiden. Den avslører dype sannheter om hvem Gud og hva han ønsker å gjøre, og om menneskenaturen. Og selv om Gud både bør utøve og utøver rettferdig dom over menneskelig ondskap, hans endelige hensikt, hjertet hans, å helbrede og å redde folket sitt. Og det det boken til Hosea handler om.